At du har riktig kondom en viktig forutsetning. De fleste passer en standard størrelse, men noen har behov for den litt mindre eller litt større. Det finnes også egne kondomer for økt følsomhet, kondomer med smak og allergivennlige kondomer. Prøv deg frem, så finner du en kondom som passer perfekt for deg og din partner. Sjekk at kondomet i god stand, at det ikke gått ut på dato, og at pakken hel og uskadet. Det viktig å være sikker på at kondomet fungerer slik som det skal. Åpne pakken forsiktig. Ikke bruk tenner, saks eller teknikker som kan lage hull i kondomet. Sjekk at kondomet riktig vei før du skal sette det på. Hold i tuppen med fingrene og rull ut litt. Da ser du tydelig hvilken vei kondomet skal settes på penis. Når du skal sette på kondomet, trekker du forhuden tilbake og ruller den helt ned til peniskaftet. Kondomet skal settes på penis når den stiv. Husk å klemme sammen tuppen slik at du unngår luftbobler og minsker risikoen for at kondomet sprekker. Et kondom skal kun brukes én gang. Hvis dere skal ta en runde til, sett på en ny. Dere bør også bytte kondom om dere veksler fra anal til vaginal eller oral sex. To kondomer gir ikke ekstra sikkerhet. Ikke bruk to kondomer oppå hverandre. Da blir det økt risiko for feil. Om dere ønsker dobbelt beskyttelse mot graviditet, bør kondomen kombineres med andre prevensjonsmidler.